too tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself, I'm of the deep end, watches a diamond. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. Oh, oh, oh. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow. Mia Gunnarsen. Ja, Elisabeth. Jeg visste det! Jeg visste at du var en uslepen diamant. Og alt det du har vært gjennom, og har vært nødt til å gripe fatt i. Og så kommer du her, og du har denne sjansen, og den leverer du til fulle, altså. Du velger en sang som er så vanskelig, som alle elsker, og du leverer som bare det. Okay. Topp! Elisabeth, det har vært så spennende å følge deg fra første audition, og se allsidigheten din, og så se utviklingskurven din. Fordi det du gjør på scenen i dag er hakket over alt det du har gjort til nå. Og det er den veien det skal gå, og din vei videre er på vei denne. Det er det her du skal gjøre. Du er en ung kvinne som har vært gjennom mye, og man hører i stemmen din den sjelfullnessen du har. Det er ikke et norskt ord, men ja. Det er noe veldig spesielt med deg, og gratulerer med en veldig fin opptreden i dag. Tusen takk. Ja! Tørker du tårer? Ja, faktisk. Jeg har lyst til å si A Star Is Born. Ja. Fra vi så deg første gangen, og frem til du står i dag, så ikke virker det som du har vært en mer slepa, altså en god sanger. Men du har også gått fra å være en litt usikker, lita jente, til å stå som en, som en voksen dame, så flott på håret. Det var så godt å se deg, så trygg og så god. Takk. Janne. Ja, Elisabeth! Jeg tror ikke folk skjønner. Du er 13. Og du gjør det du gjør. Det er helt fantastisk. Du ser ut som en ung kvinne. Du var en liten knopp, og nå er du en blomst. Det var nydelig, og tusen takk. Ja. Å, kjære Elisabeth. Jeg merker nå at hvis jeg fjerner den hånda jeg har på skulderen din, så kommer du til å lette. Ja. For så glad virker det som du er nå. Hvordan var det å endelig stå her? Det var helt fantastisk. Altså, jeg følte jeg virkelig klarte det denne gangen. Ja, det gjorde du. Og hvis du også tenker at ja, Elisabeth klarte virkelig denne gangen og har lyst til å se henne i finalen, så sender hun sms-betale 1-6200, eller ringer det nummeret som står på skjermen. Elisabeth, min damer og herrer!